Det er en fargerik familie, dette her, på mange måter. Ja. Jo, du tenker kanskje på det med Sossen som da med hennes lårkorte skjørt sånn på slutten av 60-tallet, hvor ja. Det var reportasje i Verdens Gang med diverse da, damer som hadde lårkorte skjørt, blant annet ja. Min mor. Det slo veldig an på folkeskolen, på Smestad folkeskole, da, med, hvor de mobbet lårene til Sossen. Da. Men hun hadde jo samme Twiggy og andre. Andre kvinner. Og neglelakk har hun jo hatt i... Ja, og neglelakk. Hun brukte jo sort bengalakk, da, for det fanns ikke sort neglelakk. Nei, det var ikke sånn kjøpte ordentlig neglelakk. En gang... Sykkelakk. Ja, en gang måtte jeg kjøpe det, for jeg fikk... Grønnlakk hadde du en gang på trærene og... Det hadde jeg også. Det var Urde Arneberg og jeg, det ja. Som... Ja, det var jo... Det slo ikke riktig an, men det var... Jo, det var veldig... Jo da. Ja, populært. Vel, nå skal vi... gå over til dette med sommerstedet, siden ja. Vi begynte så vidt å snakke om dette. Det betyr jo enormt for dere som et sted å være om sommeren, ikke sant? Jo, for meg, fordi ja. At Norge er det beste stedet å være om sommeren. Ja. Man drar til alle mulige hektiske badestrender, og det er masse biler og Saint-Tropez og alt det der i Frankrike. Ja. Det er egentlig forferdelig på Hvaler. Det er rolig. På den øy vi er det ingen biler, og det er praktfullt. Og så er det fugler, og så vi elsker å være der mest mulig. Du, Sossen, har jo skrevet og lest opp også noen tanker som ja. Da ble, og bakgrunnen for det, i Hågen Ringnes program med dere. Og da viser man hvordan dette stedet ser ut. Vi skal se et lite klipp derfra. Og når jeg betrakter dagene mine, så ser jeg dem som på en reise. Det er som å stå akterut på en båt og kaste pakker i vannet. Pakke for pakke. Se dem duve og med jevne mellomrom i båtens kjølvann. Ensomme pakker, hver for seg, inn i en slags solnedgang mot horisonten. Noen dukker og forsvinner i havet, når aldri frem. Noen dupper og duer inn i horisonten og blir borte der. Slik kastet vi plastsøppelposer fra motorbåten før i tiden om sommeren. Fordi det var en lett måte å bli kvitt søppelet, trodde vi. Da duvet og duppet også søppelposene i båtens kjølvann. Av og til sank de, men av og til fløt de inn til land igjen. Og av og til tilbake til sitt hjemsted, min strand og fjære. For å hevne seg der... Oi, oi, oi. Ja, ja. Ja, her får vi applaus og latter. Kom nå. Og vi er fingre. Ja, nå skal vi prate litt om Frankrike. Hele oppveksten var i Frankrike. Ja. Så egentlig snakker jeg bedre fransk enn norsk. Det er mye lettere å lese en bok som er litt vanskelig på fransk enn på norsk. Mm. Men det var jo ganske dramatisk nede i Paris, da du bodde der med din mor og den andre maleren, Gilles Pasquin, som er ganske kjent maler. Ja. Hvordan endte det, holdt jeg på å si? Det var det at Lucie, min mor kaller henne Lucie, hun var først, hun begynte å arbeide efter folkeskolen i Frankrike, 14-årsalderen, med sånn finere sømsyrske, men så plutselig fant hun ut at hun, det var liksom det å være syrske var kjedelig, så stod hun modell for malerne, hun klippet håret eller garçon, altså kort hår, og røkte sigarett og kalte seg egentlig Cécile, hun kalte seg Lucie. Og da ble det på en måte at hun stod på akademi som modell, og der traff hun Per. Ja. Du spurte da hvordan... Forholdet til Gilles Pasquin. Gilles Pasquin, ja. Han hatet å kalle seg Jules, for han synes det er bare kellner og hovmester som heter Jules. Ja, og en Jules på fransk er litt tvilsomt, ja, ja. Ikke sant? Så han kallte seg Pasquin. Ja. Jo, hun hadde truffet Pasquin før Per. En gang stod en modell der for Pasquin. Jeg funnet noen tegninger av henne. Da hadde hun langt hår, det vil si det var før hun klippet, tror jeg. Og Pasquin måtte rømme til USA fordi at han var både jøde og bulgarer, og da var han på parti med Tyskland og ville blitt internert i Frankrike under krigen. Jaha. Så han tok Lusitania, før den sank naturligvis, og kom til USA, og der var det en kvinne han truffet før som heter Hermine David, som han egentlig var gift med, så hun fulgte ham, og de var der inntil i 1920, da kom han tilbake til Frankrike. Og det rare er at i det atelier vi bodde, Per og jeg,
Og Lucie var det en hems, og der var det en svær koffert. Og så ba Per Lucie om å gå opp og se hva det var i koffertene, og det var egentlig tegninger av Pasquin. Han hadde hatt samme atelier, så livet er merkelig. Han kom tilbake i 1920 og fikk ned sine kofferter. Det var vaktmesterdamen, la concierge, Madame Salomon et hun, som hadde fått det ned. Og da i det han så på sine gamle tegninger, så kom Lucie og jeg fra parken, og da traff de hverandre igjen. Og det var egentlig ikke så lett for Lucie. Hun har sagt ja, hun syntes det var fryktelig at hun fulgte med Pasquin, og hun hadde et lykkelig ekteskap med Per. Men Oda, som da sa til Lucie, du vet, en kvinne må alltid følge den mann som hun er opptatt av. Ja. Så det, Per, min sønn, kom til å vente på samme måte som Christian gjorde. Så bare dra med Pasquin, så kommer du igjen når du er ferdig med han. Ja vel, Oda hadde den oppfatningen. Men så enkelt var det ikke for Lucie. Men hun forsvant da fra din far? Hun bodde da, man kunne ikke bo med Pasquin. Hun var Pasquins elskerinne og hjalp ham med sin kunst. Man kunne ikke bo hos Pasquin, for han hadde ikke noe møbler. Han så på en madrass på gulvet i atelier, liksom. Det var helt på den måten han storartet kunstner. Og så kom hun tilbake til Per da? Det er det hun trodde, men efter 10 år, Pasquin tok liv av seg i 1930, og da var det vanskelig. Per hadde levd et liv også efterpå, så det var vanskelig for Lucie og Per å komme sammen igjen. Sånn at da reiste Per til Norge og gifte seg med en kvinne han traff her som heter Ragnhild, og Lucie ble i Paris, for jeg ble med henne. Jaha. Og så var det derfor jeg var i Paris og kom til Norge av og til. Ja. Det er ikke så enkelt å følge tråden hele veien, men vi skjønner jo det at det har vært mye lidenskap i hvert fall. For meg var det veldig enkelt. Som barn ble jeg veldig beskyttet, og det var ikke noe vanskelig i det hele tatt å være barn. Det var, jeg gikk på skole og det hele, og en liten historie som var morsom, det var det at, jeg har fortalt mange ganger før, men alt forteller man om igjen jo eldre man blir. Det var det at jeg sa til Per, det der med matematikk kan jeg ikke. Nei, sa Per, det kan ikke jeg heller, men det er greit. Gi meg oppgaven, så drar jeg på kafé i kveld og treffer alle kameratene. Og der, de kameratene var alle slags malere, men det var også Hemingway, det var Trotsky, det var Einstein. I alle fall så rettet de, hadde veldig moro, og jeg fikk den oppgaven av Per om morgenen og gikk på skolen, og læreren ble rasende, for han skjønte ikke relativitetsteorien, så han, jeg måtte sitte igjen og ble straffet på skolen, for så mye dumt hadde han aldri lest. Var det Einstein som hadde skrevet din oppgave, altså? Ja, jeg påstår det. Ja, og læreren hans, han satt ikke frisk. Han skjønte ingenting, han syntes det var bare idiotisk. Ja, sånn er det. Naturligvis er det jo. Sånn er det jo, ja, ja, ja. Det er så.